Hei sann, og velkommen til denne videoforelesningen. I disse videosekvensene så skal vi ta for oss et nytt tema, og det dreier seg rundt stoffer og bindinger. Rett og slett gå inn på de kjemiske stoffene og de bindingene som de danner mellom seg. Det første vi skal se på, som da er i denne videoen, det dreier seg rundt atomer og atommodeller. Det vil si grunnleggende informasjon om hva atomer er, og hva atommodeller er, og hva som er, eksisterer. La oss da sette i gang. Så, som vi vet, atomene de er byggesteinene i stoffene, det vil si de kjemiske forbindelsene. Du husker kanskje fra tidligere at atomer de er bygd opp av en kjerne, som består av nøytrale nøytroner og positivt ladde protoner. Og rundt denne kjernen så går det rundt negativt ladde elektroner. Og hvis vi ser på begrepet atom, så kommer det fra atomos, som er gresk og betyr da udelelig. Så før i tiden så trodde man at atomer var udelelig, det var den minste gjenstanden vi hadde, men nå vet vi at vi har elementærpartikler som elektroner, nøytroner og protoner. Og visste du at tykkelsen, altså diameteren til et menneskehår, det er mindre enn 1 millimeter. Og her er det plass til da ca. 1 million atomer i bredden. Så det viser jo hvor små disse atomene er. Og da nevnte jeg nå elementærpartikler. Hva er definisjonen på det? Jo, atomer er byggesteiner i de kjemiske forbindelsene, det vet vi nå. Atomet består av en kjerne med protoner og nøytroner, og elektroner som beveger seg rundt atomkjernen. Og disse elementærpartiklene, de kan vi se her. Vi regnet jo protoner og nøytroner som elementærpartikler, fordi vi mente at de kan ikke deles i mindre deler, men det gjør de jo nå. Vi kan jo dele dem opp i blant annet kvarker, så protoner og nøytroner blir feil å si at de er elementærpartikler. Men elektroner, den er jo den minste, så den kan jo ikke deles opp i andre partikler, så da kan vi si at elektroner er elementærpartikkel. Så elementærpartikkel er rett og slett et partikkel som ikke kan deles opp i mindre deler. Så, litt fakta om disse stoffene, eller partiklene. Protoner, det er små partikler i sentrum av atomkjernen. Et proton er positivt ladd, og vi bruker da symbolet P pluss for et proton. Nøytroner, små partikler i atomkjernen. Nøytroner er nøytrale, og vi bruker symbolet N for nøytroner. Elektroner, svært små partikler, de har negativ ladning og beveger seg hurtig rundt atomkjernen. Og vi bruker symbolet E minus for et elektron. Nukleoner, det er kjerneelementer, fellesnavn for protoner og nøytroner. Protoner og nøytroner har ca. samme masse, og de to partiklene har hver nesten 2000 ganger større masse enn et elektron. Det meste av massen til et atom finnes derfor i atomkjernen. Den minste positive ladningen vi vet om, det kaller vi for elementær ladning. Det er ladningen til protonene, et elektron og et proton er motsatt ladd, men disse ladningene har like stor verdi. Et atom som har like mange elektroner som protoner er nøytral og har derfor ingen ladning. Så hvis vi ser på elementær ladning, så det vil si at selv om elektroner og protoner har forskjellig masse, protoner er mye større enn elektroner, så har de samme størrelse på ladningen, så de er likeverdige i ladning, bare motsatt lade da. Og så elementarpartikler, fellesnavn for å bruke protoner, nøytroner og elektroner. Så som nevnt, så har jo elementarpartikler blitt brukt som en betegnelse av våre protoner og nøytroner, men vi vet jo da at det er feil, for de protoner og nøytroner kan deles opp i blant annet kvarker. Ok, men det trenger vi ikke å bry oss om nå. Vi kan se på skallmodellen. Det er den mest grunnleggende modellen vi har for atomer og hvordan de ser ut. Og det er jo den mest enkleste formen for modell vi har, som da beskriver hvordan atom ser ut. Og der ser vi da skallmodellen av natrium og klor. Og da har vi atomkjernen som den svarte pilen peker på. Så her kan vi skrive atomkjernen.
Og i atomkjernen så har vi protoner og nøytroner, da. Og så har vi elektronskall, eller det vi kaller for energinivåer, eller elektronbaner, rundt atomkjernen. Og her går det da elektroner i. Her befinner elektronene seg. Innerste skallet, det kalles for skall nummer 1. Nummer 1, men kalles også for skall K. Det kan gi bokstaver til det også, men vi trenger ikke å ta hensyn til det. Her innerste skallet så er det maksimalt 2 elektroner, og da sier vi at skallet er full. Da kan det ikke være plass til flere. Skallet i midten, den har 8 elektroner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det kalles for skall nummer 2. Eller skall nummer L, eller bokstav nummer L. Og så har vi siste skallet da. Da har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elektroner. 3, eller bokstav nummer M. Og da ser vi da at klor har 3 elektronskall. Der den første har 2 elektroner, og da er skallet full. Så den midterste har 8 elektroner, og skallet er full. Og den siste da har 7 elektroner, og da er skallet ikke full. Da kommer vi til det vi kaller for oktetregelen, eller 8-tallsregelen. Og det vil si at et atom vil gjerne ha 8 elektroner i ytterste skall. Men det kommer vi tilbake til. Hvis vi ser på natrium, så har den 2 elektroner i innerste skall. Så har den 8 elektroner i det midterste skallet, og bare 1 elektron i ytterste skall. Så natrium er da veldig ustabil, sånn som det er vi ser her. Men vi kommer tilbake til det. Ok. Skallmodellen, den forklarer hvordan elektron går i faste baner, elektronskall, rundt atomkjernen. Antall elektron i hvert elektronskall kan bestemmes av følgende formel. Så da har vi følgende formel som forklarer hvor mange elektroner det er i hvert elektronskall. Så da har vi 2 ganger n opphøyd i andre, der n er elektronskall nummer 1. Så, eksempel. Hvis det er skall nummer 1, så er det 2 ganger 1 opphøyd i andre, som er lik 2. Da er elektronskallet full. Skall nummer 2, da er det 2 ganger 2 opphøyd i andre, som er lik 8. Og da er det fullt, som vi så på for klor og natrium. Skall nummer 3, da er det 2 ganger 3 opphøyd i andre, er lik 18. Hvis dette ikke er siste skallet da. Så hvis det er siste skallet, så må det være 8 elektroner der for at det skal være fullt. Men her snakker vi da om store atomer som kan ha mange titalls med, eller mange skaller. Ok, så avslutningsvis så kan du sette videoen på stopp, og så prøve å svare på disse spørsmålene. For eksempel, hva er atomer bygd opp av, hva er et grunnstoff, og så videre. Og med det så sier jeg takk for nå, og vi ses igjen.